Trondheim i dag? Nei, det kan det ikke være. Jo, det er det. Er det det? Nei, Trondheim 2 her, ja. De har vært... Men var ikke de var der i tømming, men da lurer jeg på om de faktisk var et av de som ikke stilte. Ja, for de hadde trukket seg fra et... Hadde ikke det? Fra et apparat, jo. Trondheim hadde trukket seg fra et apparat. Stemmer.
Men nå har vi grønt flagg fra dommerne. Vær så god, Trondheims 2. Og da er det altså i chatten om å gjøre å gjette tema her da. Ja, hva er tema for dansen? Vi må først høre musikken for å catche viben. Ja, vi sitter jo selvfølgelig på fasiten. Det er stort sett siste skoledag. Veldig bra. Rolig musikk her. Får litt sånn planter i hagen tema. Ja. Plutselig oppdager man et lite dyr man aldri har sett før. Ja, litt insekt. Fin forflytninger av formasjonene da. Veldig, veldig. Og sidevatret, den tror jeg de fikk. Jeg merker den, Jakob. Det virker nesten som om dette ikke er i år, siden det er så lenge siden det har vært konk. Det er sant. Da er jeg tilbake til skoledag. Jeg backer flak 24. Det er tilbake til skolen etter en lang periode med korona og hjemmeskolering. Og særlig nå. Nå blir det litt spennende. Nå kommer Bernd fra skolegården. Han skal ta lunsjpengene igjen. Men jeg backer hvis du blir sett. Jeg tenker faktisk at man kan høre til. Var det litt superhjul? Var det litt mal på det? En superhjul landing. Ja. Fin svinger. Det er en superhelt som begynner på siste skoledag. Nei, det er på skoledag i mai. Nå har vi rotet oss inn i en sånn jette-vipen-saus her. Å, det er en fin forhåndsutrens. Fin oppkombo. Bra. Her også. Mange jenter, og så er det bare én dreng, altså. Ja, det er 5-1-fordelingen. Det er 5-1-fordelingen. Det er gjenganger, da. Ja. På løftet. Det kunne hun ikke gjort på egen hånd, så den er ikke en flekke løft, da. Jeg trodde ikke vi skulle få se Rose starte med flikkflakk. Eller starte Rose med flikkflakk. Jeg tar det laget etter. Sånn. Det er ikke så god. Det er ikke å si, altså. Det var litt sæs på slutten der. Jeg synes det var litt... Ja, det er superhelt. Du ser det er superhelt andre, vet du. Det er superhelt. Nei, to. Stemmer. Vi har sett. Og kors, hva i alle dager? Det der var bøst. Det var kult. Og kjent for det kunne hun ikke gjort alene. Jeg tror ikke hun hadde klart en barani fra knærne på gulvet meg. Det ble bare mer Marvel nå. Det var helt rett, Kelly. Dette er veldig MGF-stemning. Det er MGF-stemning her, altså. Nei, så trakk hun veldig tilbake igjen. Kom igjen, da. Ikke tro vi ikke så det. Og så var det litt sæs på slutten. Det var veldig bra. Åh, det der var ordentlig kult. Ja.